og den problemstillingen som ligger her. For det er vel egentlig det som jeg har lyst til at dere har en viss innsikt på investorsiden. Men man merker dere at investorene har jeg kastet ut. Så det er ikke interessant lenger. Og selve modellen som jeg vil bruke til å prise bedrifter på, altså både finne nåverdier, slik at jeg får justert kapitalkostnaden riktig, det er å få det inn hjem. Og det kommer vi straks til i kapitalverdimodellen. Men først et lite eksempel. Vi har en person her og et selskap interessert i å vurdere to investeringsprosjekter. Om du tar en person eller et annet selskap, det gjør ingenting. Vi er ute etter å maksimere avkastningen. Her har vi da følgende data gitt, og vi får også oppgitt avkastning, Standardvik og to alternative korrelasjoner. En med pluss 0,01 og en med minus 0,3. Jeg vil vise dere hva som skjer med pluss 0,1. Og så må dere se litt på hva som skjer selv på når dere setter inn minus 0,3. Men dere bare bytte tall, altså. Men først, hva er det vi ønsker å oppnå? Jo, vi ønsker en porteføljeavkastning så høy som mulig, og så lav risiko som mulig. Legg merke til at standardavvikene på A og B er henholdsvis 3 og 7%. Med en korrelasjon på allerede på 0,1, så kan jeg sette opp først avkastningen som et snitt. Men se på porteføljens standardavvik. Den er altså lavere enn AC standardavvik, som er absolutt minimum i valgene. Dermed så vil dere se den bøyen inn, ikke sant? For å komme ut igjen. Og det skjedde allerede med pluss 0,1. Jeg kan også gå videre i dette. Formelen er akkurat som før. Ingenting nytt. Spørsmål? Så må dere huske på at i den porteføljen der, så må dere igjen passe på at den ligger her ute en plass, i den skyggen. Og da, hvis dere skal finne en tilpassning som går mer risikofylt, så må dere trekke den linjen ut i den skyggen til det punktet. Og hva er da risikopremien? Ved å ta på det standardavvik. Jo, det er forventningen, avkastningen til porteføljen. Minus RF. Ikke sant? Det er kompensasjon. Men for å passe på at det skjer per enhet, så deler vi også med porteføljens standardavvik. Ikke sant? For det er kun per enhet standardavvik. Så dere må passe på å dele. Det var den. Og så tror jeg har med meg også at den er minus 0,3. Så sjekk, sett inn og sjekk at tallene mine er riktig. Og ved korrelasjon på pluss 1 så får vi 3,8. Det er et veid snitt, ikke sant? Som den første var. Og så ser vi at hvis det skjer en risikoreduksjonseffekt, så skjer den når korrelasjonen er mindre enn pluss 1. Og kun da. Hvis vi nå setter den lik minus 1, så kan vi finne andel i A og B som gir standardavvik på porteføljen lik 0. Ja, svaret er 0,7, og jeg viser det til dere. Og det er eneste muligheten for å få den lik 0, den er minus 1. Pass på det. Du kan få ikke 0 hvis den er 0 korrelasjon. Det er kun ved minus 1 dere får det til. Det jeg gjør først da, det er at jeg går ut og tar variansen, setter den opp, den som er igjen da, slår sammen ledda, sjekker tallene mine, følger med pennen, og A i andre ledda samles, A ledda samles, og konstanten samles. Jeg har enda ikke satt noe lik null. Variansen, den enkleste uttrykket, er da sammensatt 100 A i andre, 140 A og 49. Da er det slått sammen.
Ja, men då har jag tre enkla uttryck. Då kan jag derivera. Och då tar jag bara derivation av variansen med hänsyn på andelen. För det andelen är ute att ta. Vad är det som minimaliserar då variansen? Och nu husker på när minus 1 så går den helt till 0. Och i detta tillfälle så sätter jag då bara den deriverta, hvis du kan ser den deriverta den ligningen över, den sista linjen över derivation. Så ser du att hvis du tar 2 gånger med 100 och så uppe i potensen så tar du 2 minus 1. Då är det ett tals igen står. Så då 200 A fotskrift stor A minus 140. Sätt den ligg null. 0,7. Test. 0. I risiko. Check tala mina. Så detta är kun en sån situation där vi är här mellan två projekt, två punkter. Lagar vi en sån portfölj som går sån. Och så finner vi Vinjens variansportfölj. Det är det punkter där vi har funnit nå. Ja, det är det exemplet innehåller. Så har vi med oss också en uppgave här som du kan följa lite grann med. Där du ser på tillståndet med sannsynligheter. Och du kan regna det med ut både förväntning och standardavvik. Så får du upp det. Att dere, eller dere får spørsmål om hva er korrelasjonen mellom A og B? Ja, da må dere også regne ut kovariansen. Og så dele på standardvikene. Så får dere korrelasjon. Og så skal du konstruere en A og B som gir en avkastning på 20%. Da må dere bare sette avkastningen til 20 i det veide snittet mellom det. Og så sette henholdsvis A og 1 minus A. Og da finner dere en A-en, ikke sant? Då har du en ligning med en utkänt. Och den sista finns standardavvike. Då måste du också där när du har funnit förväntningen så är det väl inte något problem att finna standardavvike alla. Varians och standardavvike. Jag har till och med löst till upp. Följ det med pen. Inte köpa lösningen förrän du är färdig på plats. Ok. Og så kommer spørsmålet. Er det noen av dere som kan forstå hvorfor jeg får sigma p lik 0? Ja, fordi korrelasjonen er til minus 1. Hva er korrelasjonen? 0,645 plus. Därför så vill jag aldrig få 0. Men du kan få den lite mindre än som du kan derivera. Som det står här på 7,697. En minimumsvariansportfölj. Så får du också uppgitt Norsk Hydro, totalindexen, 2 tidsserier. Det är vanligt att ge upp. Här må du också beregna avkastningar. Så du kan enten bruka det diskret eller i kontinuerlig tid. Det är ingenting. Helst så vill jag anbefala dig diskret tid här. Fordi årsintervallet är år. Så ska du finna avkastning, standardavvik, kovarians, korrelation. Den spørsmål C. Det väntar dere med till jag har sett på kapitalverdimodellen. Så kan dere også legge merke til en oppgave som lagt inn der, som dere kan kikke litt på nettet. Og da har jeg laget meg en utopia, så kan dere få lov til å kikke litt på den også. Jeg vil se på den litt i den pausen som etter forelesningen i dag.
Derimot, så er jeg nå ute etter å se på den saken her. For det er der kapitalverdimodellen skal hjelpe oss. Og selv om den ser litt vanskelig ut nå, i begynnelsen, så blir det rimelig greit til slutt. Det er nok veien dit er betydelig vanskeligere enn resultatet. Og jeg har ingen intensjoner om at dere skal vise meg veien dit. Ok? Men jeg viser det til dere. Fordi jeg må tvinge alle selskaper inn hjem. Det er likevekstløsninger, og det er det som gir meg den nødvendige K-en til et hvert selskap. Så da merker vi også at det er en direkte fortsettelse av porteføljeteorien, og jeg bruker resultatene derifra for å trekke ut den K-en for enkeltselskaper. Husk på at enkeltselskaper inngår i porteføljer. Så enkeltselskapene ligger inne i skyene. De ligger ikke på settet. De ligger inne i skyen. Så jeg må tvinge deg inn hjem på en eller annen måte. Der er kapitalverdimodellen. Kapitalverdimodellen tvinger selskapene inn hjem. Og priser det riktig. Først er vi enige om landa. Den står der. Legg merke til jeg bruker M nå. Fordi jeg anser at M er markedsporteføljen. Trekker fra RF. Og deler på sigmaen. Hvis sigma har vært 1, så har ikke dette vært noe problem. For da er bare strøken. Da er det bare differensen, altså risikopremien, som er utrettet. Risikopremien er det som står her oppe, over brøkstreken. Så generelt vil du forvente avkastning for en som ligger på det effisiente settet, altså det effisiente settet, langs linjen altså. Jeg gitt ved da en jod. Jeg er jod, og legger merke til at jeg bruker begrepet jod. Og da starter jeg på den vertikale aksen inn til venstre, helt borte da, risikofritt, når sigma er 0. Legger til premie per enhet, standardavvik, sigma jod. Det er den rette linjen der. I punktet M, så jeg bare egentlig gjenspeiler den der. Her, sigma. Den R-en som jeg skrev litt dumt, men det er greit. Og så er det den der. Sånn. Jeg følger bare den linjen utover. Det gjør jeg det. I det oppsettet. Og så kan jeg uttrykke det som, tar jeg vekk den brøkken der, og kaller den landa. Med andre ord, jeg har bare satt landet er lik den der. Og det kaller jeg da risikopremie, og det er den kompensasjonen jeg snakket om. Premien er kompensasjon. Så det betyr med en gang du tar på deg en positiv standardavvik, som ikke er mulig å bli negativt, fordi det er kvadrert varians, så får du premie. Og det bruker jeg ikke like å bruke begrepet premie. Heller slik at det er kompensasjon for å ta på seg risiko. Så jeg har bare med meg da at du får denne landen per enhet sigma. Så du får en markedsholdning til risiko pluss porteføljen som du har startet med, sin risiko, så får du premie for det. Og så får du heller vurdere hva din nytte tilsier. Det er jeg ikke så veldig opptatt av. Hva slags du vil legge deg hen, langs den linjen. Ja, det er ikke interessant.
Jeg har bare gjentatt den. Og da har jeg også alle uttrykkene på plass. RF, sigma. Sigma langs andre aksen. R langs den vertikale. Og så har jeg med meg lambda. På MD. Nå ser du at jeg har fått M på plass også. M er jo kun et tangeringspunkt. Og så må dere merke dere at den effisiente settet, akkurat i M der, i det siste touchpunktet der, så ser dere at den linjen der har lik helning med det effisiente settet. De to linjene har identisk helning der. Så hvis jeg setter disse to linjene lik helning på, så har jeg funnet M. Det skal jeg bruke. Jeg bruker. Det skal dere slippe å bruke. Eksempel. 16. 3. 10. Risikopremie. Lambda. 2%. Så hver enhet risiko du tar på deg, så får du 2% økning i avkastning. Enkelt og greit å tenke sånn. Så 1% økning i risiko, 2% økning i avkastning. En investor som tar 4% risiko, får du 18% avkastning. Men nå må dere igjen tenke at dette skjer ikke i alle tilfeller. Dette er i snitt. Slik at husk på at alt som ligger bak her nå er sannsynligvis fordelinger. Så vi igjen lever i en usikker verden. Så du kan godt være det at du etter år får minus 18%. Men over tid så vil dette oppveie seg slik at du i snitt får 18% forventning. Forventede størrelse. Og det gis kun kompensasjon for ikke diversifiserbar risiko. Det vil si, du må være diversifisert. Du skal være i den skyen her som investor. Og den skal være maksimal. Du får ikke lov å være i bruk M nu, hvis ikke du er diversifisert. For da er du slett ikke på det effisiente settet. Det er kun det som er diversifisert som er der. Og derfor har jeg tatt med meg den der. At avkastning som kan forventes av en effisient investeringsportefølje. Og det må merke dere. Effisient! Da må du være diversifisert også som investor. For du må inngå i en portefølje. Hvis ikke du er en portefølje, så har du alt for høy risiko. Det har jeg fortalt dere. Så du får kun avkastning for det oppsettet her. Hvis du er investor og du er maksimalt diversifisert. Hvis det ikke, så fungerer ikke det her. For du er risikoavers. Som risikoavers, så skal du sitte med en portefølje. Du har ikke lov til å gjøre noe annet. Så sånn forventer jeg alle investorer er. Risikoavers, sitter med en portefølje, og så kaster jeg det ut. Haha. Hørte hva jeg sa til deg? Hva jeg krevde av investorene? Det er risikoavers. De må sitte med en portefølje. Ellers tar de for høy risiko. Og det gjør det, hvis de er risikoavers. Det blir en implisitt del av det hele. Det gjør det automatisk. Så er det ikke utformet for de individuelle investeringsalternativer. Husk på at jeg har enkelte investeringer her inne. Men det her oppe er da en portefølje. Så den her som ligger her, den må jeg tvinge inn hit. Jeg må ha den inn hjem! Og da må jeg prise den deretter.
Dette er kapitalverdi i målet. Forsetningen i porteføljetiden gjelder også i KVM. Merk likevel at det er noen kritikere. Og det kan godt være at vi mennesker er lite rasjonelle som ligger bak det. Derfor så kan det være ting her som ikke fungerer sånn som dere trodde skulle fungere. Kan avvike altså. Jeg bruker kapitalmarkedslinjen til utforming av et uttrykk for avkastning til en ikke effisient investering. Altså den som ligger inn i skyen. Og det betyr at du kan faktisk se på investering i aksjer i enkeltstående selskaper. Og for at selskapet da skal bli interessant, så må jeg kreve en K knyttet til det selskapet som kapitalverdien må gi meg. Og den K skal reflektere at han ligger inne i den skyen. Men når jeg gir han den K, så er han hjemme. Så vi begynner med å definere risiko på nytt som før. Ingenting nytt her. Men legg nå merke til hvordan definisjonen av kovariansen ser ut. Den lærer vi oss på nytt. Ingenting nytt her. Det er som før. Så merk at vi, den måler rett og slett ikke diversifiserbar risiko, den siste nederste delen der. Det vil si en risiko hver investering A og B bidrar med til porteføljen. Og det er litt viktig at dere kan se. Så husk på igjen hva jeg sa om den der løsningen der. Og at vi hadde opp der, og så hadde vi sigma der, og så hadde vi antall aksjer her. Og da ser vi at vi hadde en liten sånn asymptotisk verdi her nede. Og det er ikke diversifiserbar risiko. Her er diversifiserbar risiko. Hvorfor får jeg, hvorfor kaller jeg det? Jo, ved at jeg går inn i flere aksjer. Uff, han skal ikke falle tilbake igjen. Så forsvinner han. Hvorfor forsvinner han? Jo, fordi korrelasjonen er ikke pluss 1. Han er mindre enn pluss 1. Og dermed så kan jeg ta vekk sånn 65% av risikoen. Og da har jeg igjen her 35% som du får kompensasjon for. Men kun det. Så vi oppnår det med, i dette tilfellet, hvis vi setter den, vi oppnår ved den pluss 1, så ser vi at vi kan sette den inn mellom sigma P A1 gange A sigma A, og vi får risikoreduksjonseffekt ved alle korrelasjoner mindre enn pluss 1. Som jeg sa til dere før, så vil aksjene stort sett ligge med en korrelasjon på 0,3. Ja, sånn cirka. Og dermed så vil en portefølje av aksjer ha en enorm risikoreduksjonseffekt. Du får ikke så veldig mye ut av for avkastningene, for det er et leidsnitt. Men risikovariansen faller betydelig. Og hvis dere i tillegg kan finne investeringsprosjekter eller aksjer som har negativ korrelasjon, altså ved minus ro, så vil dere få en enorm effekt. Det er derfor jeg er så interessert. Der finner jeg for eksempel, som jeg nevnte for til dere før, at J.P. Morgan i New York kommer her og studerer laksemarkedet. Fordi det er mat. Og det er en veldig lav korrelasjon med aksjemarkedene i verden. Dermed så er de interessert i å investere i aksjer. Aksjer for å få ned risikoen. Det er ingenting med avkastningene, ja. Risiko. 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 Det er kun risiko de jobber med. Så da går vi et hakk videre. Vi har med oss CML. Husk på igjen, ikke de vil se bare risikoen den nederste biten der. Så, det vil si,
Et annet godt begrep på ikke-diversifiserbar risiko. Det er det jeg bruker som ofte et navn på det. Og hvis dere vil, så må dere gjerne kalle det relevant risiko. Relevant risiko. Alle andre risiko er irrelevant og kan kastes. Fordi det er ikke risiko hos investorene, for de er diversifisert. Det er kun den ikke-diversifiserbare risikoen som er interessant, og som de skal få kompensasjon for. Så, for et generelt investeringsalternativ skal være attraktivt. En som ligger inne i skyggen her, altså. Må inn hjem. Så må avkastning til denne ikke-effisiente enkeltinvesteringen, S, som jeg har kalt den, være slik at ERS, forventningen til S, må følges opp med RF som før. Men hva skjer så? Ja, dere får ett nytt ledd. Korrelasjon. Korrelasjon med markedet. Så vi legger merke til spesielt at den der er knyttet til S. Og den der, korrelasjon, også knyttet til S. Men det er korrelasjon med markedet som er viktig. For tolkningen av de to siste uttrykket, det er rett og slett dette. Det er S, det er to siste uttrykket altså, sigma S pluss korrelasjon. Det er S sitt bidrag i porteføljen. Altså, det er S et bidrag i risiko til porteføljen. Og den må ganges, ikke med varians, korrelasjon med markedet. Og dermed så har jeg kommet frem til den der. Vi kan nå definere to viktige, ta vekk altså, røde strekene. Først er CML, den kan vi. Den har vi fra før. Men så kommer vi med et nytt uttrykk. Det er markedsavkastningslinjen. M-A-L. Og det er avkastningen som markedet tilbyr investorene. Og for at et selskap skal være interessant for en investor, så må han ligge på den linjen. Markedsavkastningslinjen. Og den bestyr at selskapet må tilfredsstille følgende uttrykk. At forventningen til dette prosjektet sitt avkastning må være lik som før risikofri rente. Pluss, ikke bare sigma P, nei. Hallo, våkne opp! Det er dette selskapet sitt standardavvik alene. Ganget med dens korrelasjon. Med markedet. Med andre ord, hva kan du gjensi? Ja, sigmaen kan godt gå opp der, men korrelasjon, ganget med korrelasjon, så får du igjen det her nede. Relevant risiko! Yes! Så, dette kan jeg bruke helt generelt. Til hvilken som helst investering. Fordi nå tvinger jeg å avslutte. Her er S. Og tvinger han inn hjem. Og før jeg gjør dere skikkelig på hogget, så skal jeg vise dere hvordan jeg gjør det. Men det er selvfølgelig ikke pensel. Sånn. Så slapp av. Så først bare en fortolkning. Og da merker vi oss at sigma S ganger korrelasjon, det er investering S sin andel av markedsporteføljen, ikke diversifiserbar risiko. Og det er altså det her nede. Og det gis kun kompensasjon for det nederste. Du skal altså ikke få kompensasjon for noe du kan diversifisere bort.
Og dermed så må prisen være slik at vi priser selskapet med at de har en gjeng med investorer som er diversifisert bak. Men vi bare hiver de ut likevel og sier at de er bare diversifisert. Ja, men det må de være, fordi det er risikoaverset. Ja, da når det er sagt, da kan jeg sette opp det uttrykket der. Og da følger jeg absolutt alle krav som kapitalmarkedet stiller meg på hvilken som helst investering. Og hvis selskapet ikke er igjen, så bare kvitter vi oss med. Og da kan du se at da må selskapet gjøre noe for å komme seg inn igjen. Kvitte seg med en leder eller noe sånt, som ikke gjør jobben sin og så videre. Det er jo sånn det skal fungere. Men det må skal, og det er leders jobb, å få han inn igjen. Lur på hvor mange som forstår det. I hvert fall de som ikke har studert her på høyskolen. I hvert fall. Appendix. Hva skjer her nå? Utledning av mal. Så når jeg kom tilbake igjen, så sier jeg fra til dere, nå er jeg på plass igjen. Jeg skal ta det rimelig kjapt med dere. Jeg skal ikke ta det fort. Jeg tar det fort. Så, men vær klar over at det ligger en matematisk bit bak her. Så investering i markedporteføljen M, og i enkeltstående selskap A. Og da sier vi at A her ligger her inne en plass. Da sier jeg han ligger der. Sånn. Jeg må få han inn igjen. Så det gjør det først, som før. Portefølje, portefølje, som før. Hva er dette? Jo, det er kapitalmarkedslinjen, den rette linjen som går ut der gjennom M. Så hvordan skal jeg få han inn i M da? Ja, jeg må finne M først. Så da tar jeg A, og så tvinger jeg han inn i M. Husk på at A og M blir da en ny portefølje. Så A blir på en sett, og den er ikke pluss 1, derfor er ikke han den linjen rett. Det er derfor han krummer litt. Sant? Slik at nå drar han inn i M, slik at han kommer inn og blir en del av M. Så markedsporteføljen, M, kapitalmarkedslinjen er kjent, A er kjent. Hvordan gjør jeg det her? Først porteføljen som forventer avkastning som før. Forventer avkastning av marginal investering i det ineffisiente porteføljen A. Ja, da må vi differensiere litt. Eller derivere. Dessverre. Da tar jeg avkastningen til porteføljen med hensyn på alfa. Og da finner jeg altså RA minus IRM. Og det er differensen på avkastning mellom markedet og selskapet sin. Markedet og selskapet som jeg har kalt A. Sånn. På samme måte kan risiko med marginal investering i den ineffisiente porteføljen P ved å differensiere av porteføljens risikouttrykk. AA. Så jeg diversifiserer eller deriverer porteføljen sin sigma med hensyn på X. Og da legger dere meg hensyn på X alfa blir det. Det må bli alfa. For det er andelen jeg går inn i. Og så henviser jeg også til hvordan jeg har gjort det. Sett opp den variansen, men nå legger dere merke til at deriverer helt abstrakt fra første ledd av. Jeg regner ikke ut først. Så, i punktet M, på linjen A til M, den her som går inn her, A til M, da har vi jo, ja, da kan vi si at alfa ligger null. Forenkle uttrykket og få faktisk at den enkle sammensetningen er kovariansen mellom A og M minus variansen til M delt på variansen til M. Legger dere merke til at med variansen til A er ikke med? Det er kun kovariansen som er med nå.
Så gitt helningen på kapitalmarkedslinjen, altså CML og den rette linjen som går for RF og utover, ja, så kan vi finne det i punkt M. Da må jeg sette det i to der lik hverandre. Helningene må være lik. Da jeg hjem. Da får jeg et enkelt uttrykk faktisk, som gir følgende sammenheng. Sigmaen til M, altså risikoen i markedsporteføljen, ganget med forventningen i A og forventningen i M, skal deles på kovariansen minus variansen til M. Mykje matematikk her nå da, men... I punkt N, så setter jeg de forenkle uttrykkene der lik hverandre. Ser du at den linjen AM, den uttrykk først til venstre, så er kapitalmarkedslinjen den rette prikkede linjen utover, den er til høyre. Og det er helningen som står der. No more appendix. This is the thing. Dette er ikke noe lenger appendix. Dette er pensum. Og der står det følgende. At et hvilket som helst prosjekt A skal prises slik. Men hvis dere går tre plansjer tilbake igjen, så ser han ut akkurat slik. Og da legger dere merke til at her er ingenting med A sitt standardavvik. Det er kun kovarians. Resten er markere. Skal vi forenkle og gjøre dette enda enklere til dere etter hvert? Men det er noen ting som vi må definere godt, og som vi må lære oss. Først, så skifter jeg den ut. Jeg bytter ut kovariansen. Se hva jeg gjør. Se hva jeg gjør. Ser du hva jeg gjør? Da legger jeg det en gang til. Se hva som står det. Ta det litt forenklet nå da. ERM minus RF delt på sigma i andre M ganger kovarians RARM. Så tar jeg og skifter den da. Jeg har lyst til å skifte den til korrelasjon mellom RA og RM. Hvordan gjør jeg det? Ja, for å få den som jeg ganger med sigma M og sigma A. Ja, da gjør jeg sånn. Ta det en gang til. Se, det står kovarians nå. Ser du at under brøkstedet står der varians? Nå står det standardavvik. Så jeg har tatt vekk totallet. Så i stedet for å plassere den der oppe sammen med sigma A, så har jeg fått standardavvik under brøkstreken. Men hva er det her? Når jeg har kommet så langt, så ser dere at dette er jo landet. Så vi går et skritt videre, tar hvilket som helst prosjekt J, for en ikke-effisient verdipapir, generelt benevnt markedsavkastningen, så får jeg følgende uttrykk. ERJ, RF, pluss ERM minus RF, delt på variansen til markedet, ganger kovariansen mellom J og M. Lager en ny graf.
Og da har jeg vanligvis hatt Standrevik i det. Men det må ikke dere ha lenger. Nå har jeg kovariansen der. Og da har jeg faktisk fått med meg ganske mye interessant R og kovarians for en ny rett linje. Og vi ser da at helningen langs den der linjen der avhenger altså ikke av sigma. Nei, kovariansen. Det er kovariansen. Med andre ord, varians er ikke interessant lenger. Det er samvariasjonen som teller. Alt teller det. Så nå skal jeg forenkle litt. Ekspandere kovariansuttrykket. Trekke den med, som jeg har gjort i sted. Nå ser du at han står der både med varians under og sigma m. Ja, men da kan jeg gjøre det litt enklere. Ta vekk denne i andre. Ta vekk sigma m. Og da har jeg med meg lambda i stedet for. Og da ser vi at vi er på slide nummer 6 foran appendix. Og eksempelet her er godt. Tenk dere nå en korrelasjon på 0,7. Risikofri rente 10% og en premie på 2%. Og det er vel det vanlige vi har hatt før. Ja, da kan jeg kreve avkastning på dette prosjektet på 21,2%. Dette er K! Dette er den K jeg er ute etter! Den skal inn i nåverdiformen. Relevant risiko. Kort. Tenkte jeg skulle gå bare kort til dere før dere ser, før dere får lov å gå i dag. Tenkte jeg skulle få med meg den der. Hvordan bestemmer? Legg merke til hvordan jeg definerer beta her. Jeg skal komme tilbake til dette her i morgen. Men merke dere at jeg definerer beta. Ta da altså og definerer sigmaen til jod, korrelasjonen mellom jod og m, delt på sigma m som beta. Da må dere merke dere at det enkle uttrykket, dette gir dem et avkastning til den rjoden, er den risikofri renten ganger med risikopremie, ganger med beta. Beta er det relevante risikomålet. Og da vil jeg rett og slett bytte den ut med beta. Og så vil jeg ha en R der, så har jeg en risikofri rente der. Og så vil jeg få en ny markedsavkastningslinje der. Og da kan jeg si at alle bedrifter som er hjem, det ligger en plass på den linjen der. Uansett. Likevekt. Da tar jeg og kort repeterer lite rand om det her i morgen. Jeg kommer ikke til å ta opp igjen utledninger. Jeg starter fra den linjen som vi hadde, og så skal jeg finne ut markedsavkastningslinjen. Og når vi er ferdig med det, så er også risiko bestemt. Og da har jeg funnet en ny K, og jeg har funnet det som jeg trenger for å analysere enhver problemstilling. Og jeg er ferdig med det jeg trenger. Og da er jeg faktisk dukket i havn når det gjelder klassifisering av investeringer. Jeg skal til slutt i kurset snakke litt om markedet. Markedet med her og markedet med der, slik at dere får se egentlig nå hvordan markedet tilpasser denne teorien, slik at dere får en riktig forholdning til både investeringsbeslutningene og hvordan investeringsbeslutningene slår seg inn i verdisetting av bedrifter, slik at dere ser effekten av dette inn i generelle finansielle markeder generelt. Spørsmål?
Spørsmål? Så det eneste jeg kommer til å sitte igjen med her nå, dere må kunne den enkle formen her. Den står midt nederst på nederste halvdel på siden der. Dette gir dem med. Og det er den ERJ-en, det er K. Hvis du kaller det K, så er det referanse tilbake igjen til noe av de formelen i sin opprinnelige form. Men dette er da risikojustert K. Det ble enkelt til slutt, var det ikke det? Det var litt komplisert underveis. Men det var